Hei hei folkens, mitt navn er som dere burde vite by now, Henrik eller Heika, og vi er tilbake med episode 3 av Let's Play. Ståle Johan, hvor er du? Ja, jeg er nede i gruva. Jeg skal og komme hva tilbake. Er det du loker med? Akkurat nå har jeg satt opp Mining Turtle, That's som skal so gjøre, awesome gjøre en god del mining for oss. Skal jeg bare lage kistotten, kjapt og gærlig. Jeg trenger mer clay. Jeg har ikke noe pickaxe. Du kan få låne. Hvor er du? Her. Åh, nei, du er usynlig. Da må du logge ut og logge inn. Så glad. Takk. For det er alltid jeg som må gjøre det. Oi. Vet du hva jeg kom på? Hva jeg da? Jeg bruker ikke pickaxe til å mine clay. Men så var det. Gratulerer. Skal vi se da. Det er heldigvis en del clay her. Så vi skal starte med Red Power 2 i dag. Og Red Power 2 det er en mod som er veldig, veldig useful når vi snakker om sånn sortering og så videre. Så det her er da starten på det som skal bli sånn sortering og så videre. Så jeg skal... Faen, jeg greier ikke mine noe vann. Vi skal starte med å lage noe som kalles en alloy furnace, og derfor trenger jeg bricks. Og nå ødelegger jeg vannet. Sånn, fiksa igjen. Oi, sånn, ja, alt over en stack, ja. Nå driver vel stål og loker nede i... Nede i der? Ja, jeg loker, ja. Jeg tviler ikke. Hvor mye trenger vi? Vi trenger 32. Sånn. Da skal vel chunka være loada. Fint. Mens vi gjør det, så kan jeg for så vidt begynne å... Hvor skal vi ha det rommet her, da? Hvis vi starter med å gå gjennom her, for eksempel. Så trenger jeg en spade. Jeg driver og misser noe. Ja, vi skal grave og lage et nytt rom. Det rommet skal vi ha maskiner i, så vi skal flytte maskineri inn her. Som gjør at vi også må... kjelleren da, som vi allerede har laget for de her hobbyist steam engines, kommer vel til å bli litt oppgradert. Vi kommer til å lage den en del dypere, tenker jeg. Og så eventuelt flytte de steam engines sånn at alt ser smooth ut. Så... jeg kan vel egentlig bare komme tilbake når jeg har gjort ferdig all clayen her, og det rommet, så er jeg klar til å starte å bygge, så BRB. Og nå er vi tilbake, folkens. Jeg har fått lagd det lille huset her, rommet. Tre creeper spawnet rett ut av huset, i hagen min. Løp! Ok, kom deg ut av der. Så jeg har fått laget en sånn alloy furnace, og så nå skal vi lage en minium stone. Og jeg legger shard of minion her sånn at stålet også kan lage en, og så trenger vi en insert stone som gjør at vi trenger smooth stone, gold og iron. Her er litt smooth stone som stålet. Hva er det nå? Hva skjedde der? Ta det rolig, ingen skade skjedd. Ikke? Nei da, bare litt dirt. Ok, rett overlever vi. Dirt med kurt. Trengte vi akkurat glass på den der? Nei. Nei, det var smooth stone. Jeg gjør ikke. For det er glass vi skal bruke det her til. Sånn, en minium stone som er fra Modern Equivalent Exchange. Så tar vi... Ja, her har vi vel en stack med kobbel.
tar vi den stacken med cobble. Minimum stone. Da får vi grass blocks. Tar vi grass blocksene, så får vi sand. Og sand, det er en nifty little ting. Bra Norge, ikke sant, Ståle? Å ja, vakkert. I hvert fall, da skal vi ha... Få oss litt glass, sånn at vi kan mekke tak. Ok, nå dør jeg. Er 64 nok? Det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ganger 7, da burde det gå, da, 49. Og nå har jeg litt sånn pass i inventoryen. Så... Ja, jeg kommer tilbake når jeg er ferdig med å bygge det huset her, og fått flyttemaskiner i... BLP. Hei, hei, folkens, nå er vi tilbake. Nå har vi fått mekka en kjeller. Vi mangler bare litt finish med smoothstone og så videre. Så har vi også fått flytta det oppsettet her. Vi driver og varmer opp og begynner å mekke strøm nå. Og så har vi flytt maskineriet som vi har inn hit. Så nå skal det her begynne å gå etter hvert. Sånn at du får litt MJ. Så... Ståle? Ja? Yep. Har du lyst til å vise meg turtlen? Det kan jeg godt. Akkurat nå står den stille fordi den ikke har fått noe fuel. Ja. Har vel gjort bitt litt arbeid i hvert fall. Ja, nå har den gjort litt, og den er på et decent sted også, ser det ut som. Ja. Akkurat nå var det lite mobs her, av en eller annen grunn. Ja, jeg har fått litt sånn små forskjellige med saker. Ser du noen kobber i siden her som vi kanskje kan ta? Ja, det siden burde vi ta. Og litt monosit. Ja. Kan være greit å ta med. Ja. Og litt kull. Ja, kull er greit å ha. Veldig. Hvertfall når vi... Oi! Har du lagt merke til at det er vann under her? En slags sjø? Av en eller annen... Ja, sort? Det må vi nok stoppe. Hvorfor det? Nei, for det kan være veldig irriterende, så... Det kan skape lag. Det kan skape lag, men det gjør også at den... Turtlen kommer til å mine obsidian. Hvis den finner det... Det er en stor sjanse for det, ja. Det er positivt. Det er positivt. Så da tror jeg i hvert fall handler laggen i stedet for. Den er god. Jeg kan... Hvis jeg putter inn litt kull, kan jeg trykke refuel da? Nei, da bare putter i kull, så ja. Starter den automatisk. Ja, nå har kjørt den av gårde. Det var, funket jo fint. Ja, oi. Ja, det er noe kull nede der. Går det an å gjøre sånn at den bruker sitt eget kull på refuelet? Det som er plukket opp? Ja, du gjør det, men da må du lage ditt eget program. Ja. For programmet som er puttet inn den er sånn at den dumper automatisk alt. For det er awesome. Det er awesome. Her var det noen goodies under vannet. Det er awesome. Men er jeg stikker awesome. Opp igjen da, hvis jeg finner veien. Får du håpe du gjør det? Jeg gjorde det. Det var ikke så vanskelig. Men da skal vi få starte med å mekke noe alloy. Så vi bare... Setter den der. Trenger vi litt kul. Denne. Sånn, og så skal vi starte med å mekke litt red alloy ingot. Da trenger vi iron og redstone. Litt redstone og litt iron. Så skal det her gå forholdsvis fint. Slik. Så... Mens det, for da skal vi ha litt red alloy wire, som vi kan... Creeper i huset! Ikke bra. Nei. Jeg tok den. Yes. En idé. Få tak på det jævla huset utenfor her. Har du enda ikke fått ordnet det? Nei, det har jeg glemt. Og plutselig så var det en creeper i huset, så det var litt sånn... Skrek! Så jeg bare mekker på taket nå. Litt brennkvikt. Slik.
slik. Trygt. Ja, hvorfor går ikke den her? Kanskje fordi den ikke har input på toppen. Det var ganske obvious. Ja, ja. Ikke alle kan gjøre riktig hele tiden. Nei. Så nå kan vi lage litt alloy ingot. Nei, vi har alloy ingot, nå kan vi lage alloy wire. Nå har vi 24 red alloy wire. Så da stikker vi ned, og så skal vi fikse litt sånn på de engines her, sånn at det blir litt sånn fancy shit. Fancy scheisse. Går vi et par blokker ned. Setter litt alloy wire som forresten kan gå opp etter vegger. Og så en lever her. Da aktiverer den redstone-signal til alle sammen. Og her fant jeg kul, så da tar vi det. Yes, men hva skal vi gjøre neste? Vi skal prøve å lage noen red power solarpaneler, eller solar panels. Og da kommer vi til å trenge litt sånn forskjellige småstash. En grunn til at vi skal ha de red power solar panels er at vi skal kunne... Ok, hvordan skal... Helvete, skal jeg komme opp? Sånn, og sånn. Ja, grunnen til at vi skal ha det er at vi skal drive en blue electric alloy furnace som ikke går på coal. Så, oi sånn, nå samles det opp en del strøm. Ny idé! I stedet for å putte den leveren nede der, så tar den alloy wiren. Stålet. Han var i vannet. Ta det rolig. Fint. Setter den leveren her. Kan vi sette ut en litt smudstone der og der og der. Så da går de på nå. Skal det i hvert fall gjøre. Ah, jeg gjør ikke. Nå skal det gå, ja. Sånn. Men akkurat nå trenger vi dem ikke. Eller for så vidt, det kan vi jo. Kan du gjøre det allikevel, så kan vi brenne litt sånn forskjellig annet stuff. Sånn som Cinnabar, som lager quicksilver og aluminium og forsikum. Eller monacit, da. Hvor har vi gjort all monasitten, Ståle? Hva da? Vi hadde... Oi, du døde, du. Igjen. Ja, monasitt. Vi hadde en haug med monasitt, og nå har vi... Ingenting. Skal du ha monasitt oppi her? Jeg har tre... Å, jeg har den på meg. Never mind. Jeg sa ingenting. Neida, sier så. Monasitten okay. Kan vi faktisk putte her, så får vi mer forsikum enn... Oi, sånn, nå kjører vi på full speed her. Der er da forsikium, eller forsikium, et eller annet sånt. Det er i hvert fall brukes til sånne force fields, og det er, ok, hva skjedde der? Litt lag. Det kan brukes til den moden som heter MFFS, som gjør at du kan for eksempel sette opp sånne force fields som ikke kan sprenges og så videre. Så det er... Det er veldig bra blokk som du får ekstremt mye av når du først finner det. Sånn som det der har jeg nå allerede over to stacks. Ja, jeg skulle starte på solarpaneler. Solar. Sånne. Da trenger jeg blue doped wafer og blue alloy ingot. Silver og nikolite. Nikolite skal ikke være et problem, og silver burde vi ha litt av her. Der da. Da mekker vi inn litt silver og litt nikolite.
Blue Halo Ingot er alltid greit å ha, så Blue Doped Wafer, det trenger vi. Jo, vi kan for så vidt. Hvis vi lager tre sånne, så burde det holde. Eller fire, så kan vi lage fire sånne solarpaneler. Jeg regner med denne episoden her kommer til å dra ut litt etter hvert, men det blir litt lengre enn de to forrige, men det tror jeg vi overlever. Så der har vi tre. Og vi begynner å bli short på Nikola etter en eller annen grunn. Vi trenger silicon wafers. Ok, Ståle. Ja. Yeah. Vi kommer til å trenge mer Nikolite, så jeg kommer til å gå ned og hente det. Silicon boom. Mer Nikolite? Ja, vi har nesten ikke noe. Wow. Det er, sånn. Det er første gang jeg har sagt det. Det var litt godt. Ja. Det er lenge siden jeg har hørt. Har vi sand? Jeg trenger i hvert fall fire sand til. Vi skulle hatt en slags sandproduksjon. Ja, vi må få i gangen til... hva heter det for noe? Vent, er det undervannsbier? Kødder du? Finnes det? Ja, det er en bikube under vannet. Awesome! Ja. Sånn, da skal vi lage silicon bowl, og så trenger vi en... Diamond hand, så har vi diamonds? Mine? Ikke si at vi har bare én. Joho! Jeg trenger to. Ja, folkens, da ser det ut som episoden blir rundet av her, og så skal vi få mine litt imellom, og så se om vi finner en diamant. Så... Yes, vi snakkes i neste episode, folkens. Håper dere likte den her. Ha det bra! Hei da!